Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til Donald Duck Quack Attack slash Going Quackers. Vi skal nå på fjerde bane. Jeg vet som sagt ikke om det er mer etter det her, men det får vi bare se. Vi skal i hvert fall hoppe inn i bane nummer 4. Og nå har vi jo hilst på vel Ole, Dole og Doffen, så jeg vet ikke hvem som står her med oss nå. Det var en jente... Dette her, det er kanskje en av de, det er en av de samme det her. Det virker som en litt sånn siste banested også, da. Det er lava her og... Men har vi ikke hils på deg tidligere? Hi, Uncle Donald, what? You want to pass? I'll only let you pass. Han sier det samme greiene. You have to rescue my toys from Murloc's cruel spell. Bla, bla, bla. Ja, det er greit det. Ok, da spiller vi første bane her. Temple's Entrance. Det kan jo at det der er siste bane, jeg vet ikke. Hvis vi skal slåss mot den der skumle fyren, så er det nok det. For vi skal jo redde... Hovedmålet vårt her er jo redde Daisy, da. Og etter det så regner jeg med at vi er ferdige. Hva i huleste er det der for noe? Det var en jævlig nasty skapning, må jeg si. Han har jeg ikke lyst til å prøve å slå engang. What the fuck? Er det en dokke som bare er satt sammen? Nei, jeg vet ikke. Jeg skal ikke prøve å finne ut av det engang. Det der var noe jævlig nasty greie i hvert fall. That was some nasty shit. And oh fucking shit, I almost died. Ok, og det her er enda en nasty greie med en maske. Laserer. Enda flere støgge jævler. Oi, den ventet vi litt på. Ah, fuck, den kom tilbake kjapt. Men det går bra. Nå heldigvis litt plattform der, så jeg klarte å hoppe før der. What the fuck? What the fuck? Det er så jævlig mange rare skapninger her. Det gjør vondt å stå på deg nå, ja. Jeg er ikke overrasket, for å si det sånn. Hva er det du samler på? Der har vi fly. Der var det en av de Donald, eller Doffen, eller Ole, eller bla bla bla, fyrene som samlet på fly. For det husker jeg fra... Det husker jeg rett og slett fra... den ene tegnefilmen som jeg snakket om. Der samlet en av de på fly. Og så hadde den andre bil eller et eller annet, og så hadde den siste, ja, noe annet. Jeg vet ikke hva det, jeg husker ikke hva det var for noe, men. Ok, som sagt, nå må jeg bare holde øynene litt oppe for at jeg klarer å se disse gullbitene som jeg er nødt til å samle på. Det hoppet feilet jeg på, tydeligvis. Det var ikke meningen. Ups. Men de pleier å være litt mot slutten da, de bitene. De pleier liksom aldri å være helt på starten. Åh, det er den. Åh! Det er bare å holde øynene åpne, rett og slett. Så klarer vi forhåpentligvis å se hvor den er. Så det var et eller annet her, hvertfall. Jeg vet ikke... ekstra liv, i hvert fall. Hvis jeg klarer å... Der, ja. Kom jeg ut igjen, sånn, ja. Men ja, som sagt, jeg er litt usikker på om det spillet her har blitt remasteret til PlayStation 2, eller bare om at det er på PlayStation 2, for hvis det kom ut på Nintendo 64, så... Nei, det må ha blitt remasteret. Jeg tror det. Jeg vet ikke... Jeg vet ikke hvorfor folk ønsker å ha en remasteret versjon av det her, men det får noe så være. Er det et eller annet på siden her? Jeg tror ikke det. Det var en bok, ja. All right, here we go, motherfuckers! Ready to die! Da fly først, der så jeg den biten over meg nå, tror jeg, hvis ikke jeg tar helt feil. Opps. Der, ja. Så kan vi hoppe ned her, ja. Veldig bra. Ja,
Nå har vi egentlig fått tak i alt her, så nå er det jo egentlig bare å fullføre spillet. Åh, fuck. Da var det nesten jeg falt ned. Bam, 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 bam. Alright. Er det han fyren, tror jeg? Ja, det ser ut som det er han siste der. Ancient Fate, så da kan det jo som sagt at vi er ferdige etter den banen her. Det blir en veldig kort serie i så fall. Nå har jeg jo... Hver video på den serien her har blitt litt lengre enn 15-20 minutter da, så... Jeg tenker altså, hvis spillet er så kort, så er det jo bare å kjøre på. Det er ikke nødvendig å ha 15 videoer på den serien her hvis spillet er kort. Det er det jo ikke. Da må jeg bare sørge for at jeg ikke går glipp av noe, for det... Som sagt, det er veldig kjedelig å måtte gå tilbake for å finne disse bitene hvis jeg misser de. Åh, fuck. Så vi er på et slags sånn tempel. Andre slag da, med lava og... Og som sagt, jeg vet ikke om... Om han hovedskurken, om han er... Oi, ja, der ble jeg treffet uansett hva jeg prøvde på. Jeg vet som sagt ikke om han skurken er laget for... Spesielt for det spillet her, eller om han har vært med i tegneserien. Jeg kan ikke huske å ha sett den i hvert fall, i tegneserien. Det kan være at jeg bare ikke husker... Husker det, rett og slett. Det er fullt mulig, nå gikk jeg feil vei. Men vi rekker det uansett. We still made it. Men det er i hvert fall å... For å komme litt tilbake til det der med norsk YouTube også da, for eksempel. Så er det deilig å se... Altså, jeg vil nok personlig si at norsk YouTube, det er ikke så mye å skryte av. Der er det veldig mye samme driten, mye Fortnite. Ja, det er liksom, det er trender da. Det er liksom, i det ene øyeblikket så er det Fortnite, i det andre så har det vært PUBG. Det er liksom veldig, og GTA, det er liksom mye av de samme spillene som går da. Så da er jeg personlig i hvert fall veldig glad når folk lager videoer på andre type spill da, som skiller seg litt ut rett og slett, om det er Nintendo-spill, eller om oi, eller om det er andre kanskje litt mer indie-spill som jeg aldri har hørt om, for eksempel, det er også veldig tøft, faen da. Jeg vet ikke hvor den plattformen er, så jeg vet ikke helt, der ja. Ja, eller bare spille, derfor jeg er veldig fan av en YouTuber da, eller veldig fan, jeg ser, har hvertfall sett på, faen altså, jeg feiler nå. Jeg har i hvert fall sett på et par av videoene hans nå, i det siste. Han heter Retrospill på YouTube, definitivt. Nå begynner det å lukte litt for mye stekt an her, må jeg si. Nå dæver jeg jævla mye her, synes jeg. Venter til den kommer ned. Han er definitivt en YouTuber jeg vil foreslå, hvis ikke dere har sett han. Han skiller seg litt ut, med takk på at han spiller litt gamle spill. Som jeg synes i hvert fall er veldig moro. Litt gamle spill, litt Nintendo-spill. Han er nok litt mer på Nintendo enn PC-spill da. Og det er definitivt ikke negativt. Jeg har aldri vært noe fan av den. Jeg har sikkert snakket om det tidligere, men jeg snakker om det igjen. Jeg har aldri vært noe særlig fan av... Faen ass, faen! Den type spill som Fortnite er, altså den der Battle Royale-greier, at du blir sluppet ned, og så skal du bare overleve, eller være den siste som overlever da. Jeg personlig har aldri vært noen fan av den type format. Men, oh my god! Men det er det jo tydeligvis mange andre som er, så... Men å se på de tillegg da, det er sikkert et bra spill som er å livestreame. Jeg kan tenke meg det. Men, spille det synes jeg er kjedelig, men å se på det er i hvert fall kjedelig. Men altså, det er kanskje... Jeg er en av de få av... Hold på å si av samfunnet, så er det jo... Virker som det er jækla mange som liker det, i hvert fall. Det er veldig stor... De har jo stor... Det er bra at de gjør det... At de selger... At spillet gjør det bra, det er det. Det er definitivt ikke negativt, men det er liksom... Ja, nei, jeg vet ikke. Jeg har som sagt bare aldri vært noen fan av... Av det spillet. Jeg driter litt i den... Leka jeg. Jeg kan i hvert fall ta den da. Så hvis jeg dæver så... Jeg tror, ja, vi gjør det sånn. Hvis jeg dæver så har jeg i hvert fall et checkpoint.
Men nå mangler vi... Vi mangler fortsatt den gullbiten. Men det er faktisk et par stykker som har spurt om jeg kan spille Fortnite på kanalen. Men det kommer jeg nok mest sannsynlig aldri til å gjøre. Jeg har spilt PUBG. Aldri spilt Fortnite, men jeg har spilt PUBG. Og som sagt, jeg er bare ikke fan av den spillformaten. Med tanke på... Battle Royale greit, og som sagt at du blir sluppet inn i, skal være den siste som overlever. Jeg har bare aldri vært noen fan av det. Rett og slett. Jeg må bare se om det er noe jeg... At ikke jeg går glipp av nå her. Nå kan hende jeg dever, ja. Son of a bitch! Men jeg tror nok at, og hvertfall med tanke på norsk gaming da på YouTube, så er det så mye, der er det veldig mye. Hvis du søker norsk gaming på YouTube, og så tar opplastninger på, hvordan blir det? Opplastninger for denne uka eller måneden, så er det så mye drit. Det er så mye dårlig, og da snakker jeg ikke om bare Fortnite, som er dårlig kvalitet på videoer. Lydkvaliteten er så ræva, det fortjener nesten egentlig sin egen video. Rett og slett. Jeg har på følelsen at jeg gikk glipp av noe. Ok, den er der oppe. Jeg kom meg opp da. Jeg vet ikke hvordan jeg klarte å komme opp der, men jeg klarte det. Den er der, ja. Very nice. Men ja, det er liksom, du hører det på mikrofonen og på videokvaliteten, og liksom, det er så mye dårlig da, og det burde nesten vært noe. Det er vel egentlig en aldersgrense over hvor gammel du kan være for å ha en YouTube-kanal, men det er jo tydelig mange som har klart å... Klart å bevege seg rundt da, for det er, når du bare hører den der med mikrofonen, hører du bare Hallo folkens, velkommen til GTA, vi skal spille online, spille heist. Og det er liksom, det er ingen som har lyst til å se på det. Det er Murky Way skal vi spille nå, altså det er ingen som gidder å se på det, altså det burde vært viss aldersgrense på hvor gammel du må være for å laste opp en video på YouTube. Det burde være det, jeg tror som sagt at du er nødt til å være 18 for å ha en YouTube eller et eller annet sånt, men det burde i hvert fall være det. Hvis ikke det er det, så burde det være det. For det, i hvert fall norsk gaming på YouTube, så er det så mye dårlig drit. Jeg tror ikke jeg er den eneste som syns det. Oi, altså. Hvis jeg hadde vært litt mer gira på å redigere og sånt nå. Jeg håper nesten bare at en YouTuber som er flink til å redigere og sånt nå. Faktisk lager dette i fremtiden. At og video kan hete et eller annet som... Hva har norsk gaming å tilby? Og så kan vi liksom... Ja, sjekke som sagt hva som er... på YouTube på norsk gaming... For denne uka liksom da. Og så bare for å vise hvor mye dårlig drit det er der da. Men det er det som er greia. Jeg tror andre YouTuber er sikkert dem på det samme. At det er mye dårlig. Men det er også mye bra. Det er også mange YouTuber som gjør det bra da. På norsk... Og da snakker norsk gaming. Nå følger ikke jeg med på... Det er som sagt en norsk YouTuber som jeg følger med på, og det er Retrospill. Ingen andre. Det er ingen andre som jeg har... Jeg har sett litt deler av andre folk som har spilt... eller som har den... Norske folk som har YouTube-kanaler. Men det er selvfølgelig, jeg er jo interessert i gaming, så det er som det emnet som jeg vil at de skal prate om. Jeg følger jo ikke med på en norsk YouTuber som snakker om mote. Det sier jo seg selv, for jeg er jo ikke interessert i mote. Og jeg er mann, så... Ikke det at det er jo mannfolk som liker mote også, selvfølgelig, men... Ja, dere skjønner hva jeg mener. Oh, fuck. Så, neida, det... Men det er liksom... Nei, det er, du må leite litt faktisk for å finne noe bra, da. Det er det som er litt synd. Du må rett og slett leite litt. Ikke det jeg så igjen. Biten som vi trenger. Men ja, som sagt, det fortjener egentlig sin egen video. Noen som rett og slett lager en video på hva har norsk gaming å tilby. Og så, bare for å vise hvor mye dårlig drit det er da. Men også hvor du kan finne det som faktisk er bra da. Ah, shit. Ok, nå er den i hvert fall der oppe, så vi må bare time det litt. Litt bedre. Ho, hoi! Der ja. Men jeg tenker også på det med, la oss snakke om det ene da, blogger her for eksempel. De hadde jo ikke vært noe hvis ikke de hadde hatt følgere her, det gjelder jo egentlig YouTuber her også. Men der da, det skjønner jeg ikke at folk gidder å sitte og lese altså. Lese om hva denne ene personen har spist til frokost og tatt bilder om og snakket om på den ene dagen, det skjønner jeg ikke altså. Det er absolutt ingen blogger her jeg følger med på, og det har jeg ingen intensjoner om å gjøre heller.
Men det skjønner jeg i hvert fall ikke, ass. Og det er det de har. La oss si på God Morgen Norge, da. Som er et program som mora mi følger med på, som er... Ja, jeg vil ikke si at hun er gammel. Det vil jeg ikke si. Men... Men hun er litt opp i året, da. La oss bare si det sånn. Vi trenger ikke å gi noe tall eller noe. Men... Hun er litt opp i året, ikke sant? Og... Men de, mange av de gjestene som God Morgen Norge har på kanalen, eller har på, ja, har på morgenshowa sine og greier da, på TV, er jo bloggere. Men hvem eldre mennesker er som sitter og leser bloggen til en som er i 20-åra, tidlig 30-åra? Det er ingen eldre mennesker som gidder å sitte og lese om det. Det, altså, de må velge, og de velger unge kjendiser som har blitt kjente, for ting som ikke en eldre menneske som følger med på programmet bryr seg om, ikke sant? Og nå kan det at det er mange unge mennesker som følger med på God Morgen Norge, men mitt, de jeg kjenner som følger med på God Morgen Norge da, er eldre mennesker. Så jeg har blitt litt overrasket et par ganger, altså, med tanke på hvorfor har du den personen her som gjest? Altså, jeg spurte vel mora mi også en gang, når det var en annen blogger som var på showet der, spurte, vet du hvem den personen her er? Nei, og ikke peiling. Jeg har bare hørt at du er en av blogger som... Men også, hvis jeg hadde også vært litt eldre da, for eksempel. Hvorfor skal jeg sitte og høre om livet til en... Hvis jeg er i, la oss si jeg er i 50-åra da. Hvorfor skal jeg gidde å sitte og høre om... Der var det en jævlig svær slange, holy shit. Hvorfor skal jeg gidde å sitte og høre om livet til en som er 30 år yngre enn meg, liksom? Om at, ja, livet er så hardt å være blogger, og liksom, liksom, nei, jeg vet ikke, blogg er liksom noe aldri jeg har aldri vært følger av noe blogg, og det har jeg ikke intensjoner om heller. Jeg hadde en venninne tidligere som skrev blogg, tror jeg, men den kikket jeg bare på en gang, og så gjorde ikke jeg noe mer med det. Nei, altså folk skal ofte gjøre hva de vil, men altså det er noen ganger du... Jeg hater jo å snakke om dramating egentlig. Litt sånn der folk meg... Folk skal få lov til å gjøre det de vil, jeg bryr meg ikke egentlig om det, bare når det går inn i min hverdag, eller når jeg blir påvirket av det selv, da må jeg tenke litt på det da. Og når det kommer til, som sagt, God Morgen Norge som mora mi følger med på, da så burde de valgt litt gjester som kanskje hun var litt mer interessert i da. Måte jeg må si, for det er veldig ofte som jeg har gått forbi og sett at hun har sett på God Morgen Norge, så er det veldig ofte unge mennesker, som jeg tror hvertfall, kan jeg at hun vet hvem noen av de er da, men som jeg tror ikke hun har noe interesse om å høre prate rett og slett da. Så jeg bare, ja, du la ut et eller annet på bloggen din om, hvor du lagde noen retter som du har tatt fine bilder av, eller du var på ferie i syden hvis det var i et år hvor det ikke var korona da, for eksempel. Ja, du, den ferien som du hadde i syden, hvordan var den? Ja, det var jæklig varmt, altså. Ja, nei, jeg vet ikke. Jeg vet ikke, rett og slett. Nei, nå må vi prate om noe annet. Nå har jeg pratet veldig mye om God Morgen Norge og blogging av alt mulig. Men også, det startet jo på YouTube, da. Og så begynte det litt med at... For det er jo litt... Jeg vil ikke si at det er i samme gate, men det er jo litt sånn... Blogging er jo litt, det er jo sosiale medier som vil at folk skal følge deg på, ikke sant? Så det er jo litt samme gate da. What the fuck? Med tanke på at de er jo også avhengig av følgere her. Så faktisk leser de legger ut og abonnerer, og kanskje de har noen sånn donasjonsgreier også, hvis det ikke er nok med... Damn. Hvis ikke det er nok med tanke på at de får ikke nok, bare faen da. At folk leser det de legger ut, men at de faktisk kanskje har en Patreon ved siden av, som mange YouTuberer og sosiale medier-mennesker har. Nei, men for faen da! Nå feiler jeg de hoppa veldig her nå. Vent litt på den, ja. Nei, men det er det du, hvis du har følgere her, så går det jo greit. Men det er jo, altså når det kommer for eksempel til norske gaming-youtuber, så da vil jeg ikke si, eller la oss snakke om norske kjendiser generelt da. Jeg vil ikke si at, altså hvis du er norsk kjendis, så vil ikke jeg personlig vil ikke tenke på at det er en stor greie egentlig, med tanke på at, jeg vil ikke si at det er en stor prestasjon da, for du kan være norsk kjendis, men fortsatt så trenger du ikke å tenke på at du må, at ikke du kan reise ut på ettermiddagen og sånt nå for eksempel, fordi, fuck.
ettermiddagen for eksempel, for du er redd at du skal bli omringet av fans. Du, det er mange kjendiser som faktisk kan gå utenfor døra og gå på butikken uten at folk... Det eneste er at de blir kanskje litt sånn der... Noen folk er liksom, ja, kanskje er det den personen, eller som jeg tror det er, liksom, er det den kjendisen? De er ikke nødt til å ha, holdt på sånn, jeg på å si SWAT, livvakter, holdt jeg på å si... Nei, jeg trodde det var en plattform! Ah, fuck! Ja, det var jo veldig moro å få det på slutten, da. Nei, men de kan liksom gjøre ganske mye ute blant folk som de vil, da. Uten at de trenger å ha livvakter på seg hele tiden, så ikke de blir omringet av mennesker. Mens hvis du er en kjendis i Hollywood, for eksempel, så er det noe helt annet. Så jeg har sett flere norske kjendiser, ikke mange da, men jeg har sett et par stykker som... Men jeg har aldri blitt starstruck, tror jeg, av en norsk kjendis. Jeg er nok mer det at jeg liksom ser en norsk kjendis, og så er jeg sånn, var det den kjendisen jeg trodde det var? Ja, jeg tror det. Ja, greit. Altså, jeg bryr meg ikke så mye at jeg gidder å liksom bli sånn, å, kan jeg få en autograf eller få et bilde? Liksom, jeg har aldri vært der for norske kjendiser, i hvert fall. Nå er jeg generelt veldig... Vet lite om norske kjendiser generelt da, og navnet på de og sånt nå. Så, ja. Uansett, nå skal vi ta bossen. Nå har vi kommet såpass langt, nå har jeg skravlet så mye at nå har vi faktisk kommet oss hit. Jeg vet som sagt ikke om det her er siste bossen, eller om det er mer etter det her. Det er i hvert fall han som kidnappet Daisy. Hanging around somewhere. Unfortunately, you'll never be able to see her again. Er liksom en trollmann eller så her, ja. Og gjorde seg om til en, oh, what the fuck. Jævla stygg drage, faktisk. What the fuck. Og den skulle jeg kanskje slått. Ups. What the fuck er det her? Da slår jeg den, da. Gjorde den noe? Nå klemte jeg å slå den nå. Og den hadde sikkert gjort noe. Ja, ja, vi bare løper rundt, vi. Nå kan det at jeg tror vi kommer til noen av de samme... Vet du, jeg skal slå tre brytere, sikkert. Den bryteren må jeg slå. Ja. Vi bygger opp strømlevelet, det er det vi gjør nå. I see. Å, dæven. Slår den. Og så var det en jeg misset borte her, tror jeg. Den, ja. Hva faen er det? Skal jeg skyte den? Skal jeg få lov til å skyte den med denne maskinen, he? Er det det du prøver å si til meg nå? Mother... Der ja, der fikk jeg sikta opp. Jeg får ikke skyte i han, men jeg får skyte de tingene han spytter ut, da. Åh, fuck. Der ja. Det var et liv. Nå er den litt... Holy shit! Litt større drage, og... Oransje! Holy fuck! At ikke disse trebruene her brenner ned er jo et under. Holy fuck, det er så mye flammer og drit overalt. Oi, oi. Dæven. Det er så jævlig random, da. Donald er jævlig sur, ass. Men det er han jo alltid så. Det kommer de sikkert kjappere også. Nei, samme hastighet, tror jeg. Bare skyter som faen igjen, nå. Spemmer skyteknappen. Ja, det er kanskje han, den tingen som han har der som vi skal treffe. Den der amuletten, eller hva den er for noe. Kilden til kraften hans, eller noe. Der, ja. Nå er det en rød drage som får... holy fuck. Jeg er der. Nei, jeg fikk et liv tilbake når vi klarte det i sted. Tror jeg. Jeg feilet hoppet. Helvete. Ja, jeg regner ikke med at jeg klarte å ta den i en swoop. Det er jo ikke det, ass. Men nå vet jeg litt hva slags, håper å si, krefter han har, da. Og hva jeg skal gjøre. Jeg visste jo fader ikke hva jeg... Hold på med første gang jeg slåss mot han her.
Det var bare et tidsspørsmål at jeg deva der i stas, for det der var... Det var mye som skjedde, gitt. Bjub! Men det er bra at vi får litt liv tilbake når vi klarer å ta den en gang, da. Det er veldig bra. Nå tenker jeg hva... Ah, fuck, traff den, da. Nå tenker jeg hva Ole Doledoffen tenker om det her, da. Fader, hva er det onkel driver med? Han driver og slåss mot svære drager, og... Tenker sikkert hva faen er det han driver med. Jeg ville mest tenkt at de har en jækla tøff onkel, da. Faktisk klarer å... Ah, nei! Klarer å slåss mot drager. Det er det ikke alle onkler som kan. Åh! Jeg håper at vi får tilbake litt liv her nå, når vi klarte å slå den en gang til. Å ta hele den bosskampen her uten å bli treffet i det hele tatt, det er jo litt... Da må vi være litt MLG, altså. Det spørs om vi klarer. Her er treffen! Jeg vet ikke om et sånt treff teller med at jeg... Nei, det er vel... Han er fortsatt sur, ass. Nei, nå fikk han tilbake, ja. Nice. Åh, dæven! Åh! Så hopper jeg rett i lavaen, da. Son of a bitch. Første delen er jo greit, null problem. Jeg trenger ikke å hoppe eller noen ting, så det er liksom bare... Andre delen her som er litt dritt. Vel, de neste delene, hvertfall. Bom, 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 bom. Bop, bop, bom, bop, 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 bop. Prøv å ikke bli treffig her nå, så tror jeg det går bra. Ah, den kommer så jævla dumt på timingen av den driten der. Kommer liksom akkurat i det jeg skal til å hoppe over en plattform, sånn som det der. Kom på den verste timingen. Dæven, det var nesten jeg hoppet i lavaen igjen på grunn av det. Ok, nei, men jeg skal nå forhåpentligvis klarer vi det. Det kan være at det er flere versjoner av den her også, da. At vi tar den en gang nå, og så har den enda en sånn fase hvor vi er nødt til å slåss mot den. Jeg vet ikke. Jeg blir ikke overrasket hvis det er det, hvertfall. I will not be surprised if that happens. Ok, siste del nå. Litt sånn tryhard mode her nå. Wow! Wow! Ha! Dæven! Wow! Forhåpentligvis er det her siste gangen som vi skal ta nå. Jeg håper virkelig det. Var det siste gang? Han mistet i hvert fall livet sitt der. Now give me back Daisy, you asshole. Ja da, det er en fase til han her, tror jeg. Åh, nå forsvant den. Hva er det han sa for noe? Leiter vel etter Daisy, tenker jeg, men spørs om vi klarer å finne ut. Kanskje det er enda en del av, jeg vet ikke hva, kanskje det er enda en bane eller noe, jeg vet hva faen jeg. Jeg ser det jo. Finner vi Daisy nå, tror jeg.
Daisy! Der, ja. Hva faen? Jeg vet ikke engang hvem han andre fyren er, jeg. The end. Ja, da har vi fullført Donald Duck. Donald Duck, Quack Attack, det var et veldig kort spill. Ubisoft Entertainment, ja, det er fra de, ja. Game Development Team, ja. Det var et veldig kort spill, det fullførte vi jo. Altså, det er sikkert folk som har speedruns på det spillet her når det er så kort. Men da ble det jo ikke mer enn fire deler, da. Det er helt greit, det var bare moro å spille gjennom og fullføre det, og jeg fullførte det i en swoop, i en recording session. Hvis jeg kan vi skippe over det her, nei, det kan vi ikke. Vi får se om det er noe på slutten da, hvis ikke så, ja. Men det er som sagt et spill som jeg spilte når jeg vokste opp. Et av de få Nintendo 64-spillene jeg hadde, som jeg spilte masse. Jeg har som sagt tenkt å spille Mickey's Speedway USA også, for det er et spill jeg har på Nintendo 64. Og jeg hadde jo aldri... Jeg spilte Mario Kart, men det var veldig mye hos venner mine, så jeg hadde jo bare Mickey's Speedway USA, men jeg synes det var moro også, ja. Det er liksom... Når man vokser opp da, så har man kanskje ikke muligheten til å ha alle spillene som man har lyst til, og det er helt greit. Det er veldig viktig at folk... At unger ikke blir bortskjemte. Det er det. Så jeg fikk jo bare spill og filmer og ting jeg hadde lyst på bursdagen mine, eller jul, eller når jeg samlet opp ukepenger nok, eller penger generelt selv da, til å ha råd til å kjøpe det. Det er sånn det skal være i oppveksten, føler jeg. Det er veldig viktig. Men da var Mickey Speedway, som sagt, USA et av de spillene jeg hadde da. Jeg hadde også Super Mario 64 selvfølgelig, og da spilte jeg generelt de spillene jeg hadde. For jeg hadde ikke noe annet, ikke sant? Da måtte jeg bare, holdt på å si, bruke det jeg hadde, rett og slett. Jeg hadde også et Harry Potter-spill til GameCube, som jeg tror ikke er spesielt bra, men det var et av de spillene jeg hadde, og da spilte jeg det. Det har vært moro å prøve det igjen, egentlig. Men kan vi ikke skippe den greien her, da? Den hadde dukt med cowboy-uniform, men det hadde den ikke på spillet, hadde den det, ja. Ja. Nei, men neste spill som jeg lurer på om jeg skal besøke nå, er Mickey Speedway USA, eller... Jeg har i hvert fall definitivt lyst til å spille flere Nintendo 64-spill. Nå kommer vi til Special Thanks her, så nå burde det være over snart. Bare se om det skjer noe etter her, og vi har som sagt fortsatt de der levela som ikke... som Ole Doffen blokkerte. Der kan du få se her, ja. Dedicated, så her nå ser dere ikke alt som står der, men det gjør for så vidt nesten ikke heller. Dedicated to the memory of Carl Barks, 1901 to 2000. Det er 99 år gammel. Holy shit. Ja. Nei, men da, hva skjer nå? Så her ja, da ble vi teleportert tilbake hit. Da har vi fullført, som sagt, Donald Duck Quack Attack slash Going Quackers. Jeg skal bare ta og sjekke sånn kjapt på hva det her er for noe, med tanke på at nå burde vi kunne klare på at man finner alle de der teddybjørnene dine. Great uncle, you did it, thank you for rescuing my toy, see you later. Så der er nå forsvant han, så nå kan vi Bear's Path. Er det bare et vanlig level da, liksom vi har unlocket? I så fall så bryr jeg meg ikke så veldig om det, egentlig. Hvis det er det eneste, hvis det bare er et vanlig level eller noe, at det ikke er noe spesielt ved det eller noe som helst. Nei, cutscene og greier her da.
fuck. Åh, det er enda et level som vi blir jaget av nå, eller? Vi blir jaget av en bjørn, tror jeg. Hva er det han sier for noe? Sier mamma? Mamma! Mamma! Ja, det var jo veldig smart, for her kommer det en bjørn, ja. What the fuck? Det virker som det er et ekstra level, altså. Ja, for nå blir vi jaget av en bjørn, ja. Greit. Ja, vi kan sikkert fullføre det spillet her da, også, eller det levelet her, og så tar vi og avslutter, tror jeg. For som sagt, jeg blåser veldig egentlig i de der ekstra levelene. Jeg ville egentlig bare fullføre spillet og main storyen, og det var det. For som sagt, jeg har en del andre spill jeg er nødt til å komme til, og da kan jeg ikke tenke på at jeg skal fullføre hvert eneste spill 100%. Det går ikke, da blir jeg aldri ferdig. Da blir det bjørnefeller også. Han ble truffet av en av dem, men han ble ikke påvirket, så det ut sånn. Oh shit. Den spillestilen her minner meg egentlig veldig om... Crash Bandicoot, egentlig. For der er det ikke en del der som han blir jaget av... en svær stein eller noe, en rullende stein. Eller husker jeg helt feil nå? Nei, jeg tror det. Oh shit! Oh shit! Fuck. Get out of my way, bitch! Må jo snart være over det levelet, vel? Oh, damn. Ho! Enda et checkpunkt, faen, hvor langt er det greiene her, da? What the fuck? Men vi fikk aldri en game over, da. Vi deva et par ganger, men aldri noe game over. Jeg vet, det er regnet med at det er det som hadde skjedd hvis vi hadde mistet alle livet våre og så deva. Faen, han er rett bak meg, ass. Daven, da var han nærme. Sprint som fan. Der, ja. Ha det. Ha det. Ok, ja. You finally caught up to me. Ah, altså vi liksom reiser mot han. I must admit I'm impressed. What about you and me have a little competition? If you can beat all my times and records in this area, then I'll give you something worth running for. Nei, det kan du bare glemme. Ok, Donald, by the way, good luck. Jeg vet seriøst ikke hvem det her er. You're going to need the break from the blah blah blah. Om det er sønnen til en eller annen, eller jeg har ikke peiling. Men det er noe jeg definitivt ikke kommer til å gjøre. Jeg vil bare se hva i et sånt level, hva som skjedde der egentlig, for å... Og det er det. Altså, det er jo selvfølgelig mer her etter du har fullført levelet, virker det sånn da. Og det er jo en som har fullført det spillet jeg 100% også, så... Men det kommer ikke jeg til å gjøre. Uansett, skal vi se, kan vi komme oss tilbake til labben, jeg tror. Så da tar vi avslutter der. Tusen takk for at dere så på. Hvis det var en serie dere likte å følge med på, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det setter jeg veldig pris på, og det hjelper kanalen veldig mye. Gjerne også abonner. Og som sagt, skriv i kommentarfeltet hvis det er noen Nintendo 64-spill som dere vil at jeg skal spille. Og lage serie på. Ja, abonner, ja. Lik videoene, så ses vi i neste video. Tusen takk for at dere så på serien. Vi prates.